Nå står jeg utenfor klasse 6C sitt klasserom, og nå skal vi lure meg skikkelig. Der inne har vi fått tak i en skikkelig ekkel lurevikar, og nå står inspektøren og presenterer han som årets vikar. Hei alle sammen. Hei. Vi kommer fra NRK Dagsrevyen, og skal komme her i dag og snakke litt med Oskar Berg og se litt hva denne nye lærervikarreformen dreier seg om. Men først så kunne jeg kanskje tenke meg også få lov til å se litt av det dere hadde gjort, og litt av undervisningen og hva dette innebærer, før vi starter her. Er dere klare for det? Ja! Er vi klare for det? Ja! Takk! Hei, Karina. Høyre, mer tydelig. Hei, alle skal høre deg. Hei, Karina. Hei, Jeanette! Greit, da skal vi prøve som jeg snakket. Vi har ikke prøvd det her før, men jeg snakket om avslappningsøvelser. Da skal vi alle sammen opp på en pult. Opp på pulten. Alt skal gå på utpust. Og med lyd. Raskere nå. Jeg kan forklare litt mer inngående angående denne reformen og hva den vil gå ut på. Slutt med bråk i timene, mye mer effektiv læring, og det er veldig viktig at vikaren blir kjent med klassen og får et godt forhold til dere. Skoledagen vil bli mye lengre. Har dere fått informasjon om det? Nei. Har vi fått informasjon om det? Nei. Skoledagen på dager med vikarer blir 2 timer lengre. Skal vi det i dag? Selvfølgelig. Men er du ikke redd for at dette vil gå utover elevenes samliv med familiene sine? Nei. De sitter foran TV-en allikevel. Hva synes du om lærervikaren? Det er en ganske gammeldags måte å undervise på. Og jeg synes at det er ikke alltid elever sitter foran TV-en etter skoledagene. Men det at skoledagene blir 2 timer lenger, hvordan synes du det er? Det er litt dumt. Da går vi glipp av fritiden ut og aktivitetene som vi har, liksom. Og man får vikar uventet, hva skal man gjøre da? Da får du bryte avtalen. Tror du ikke det lar seg gjennomføre? Jeg er ikke sikker. Jeg kommer fra Mykte Smørre, og jeg vil at dere skal gjøre meg en tjeneste nå. At dere kan gjenta noe etter meg. Kan dere det? Ja. Ok. Ja. Ok, vi er blitt lurt. Alt er kult. Alt er kult. Hvordan føles det å bli lurt? Det er rart. Det er liksom sånn. Jeg synes det var gøy, ja. Ja. Du ser på TV, ser på skjult kamera, og du legger ikke, men du tenker liksom, å, det der kommer aldri til å hende meg, men så gjorde det liksom. Så det var gøy? Er alle enige om det liksom? Ja. Ganske fortvilt da dere fikk vite at dere måtte være 2 timer lenger på skolen hver gang dere hadde vikar. Ja. Jeg måtte hente lillesøsteren min og litt sånn, ikke sant? Så det ble litt sånn, jeg ble litt sånn fortvilet. Sitter igjen 2 timer etter skoledagen når man har vikar, er litt drøyt. Ja, men er det ikke fint at vikaren og eleven blir bedre kjent? Synes det var veldig god, ja. Ikke i det hele tatt. Det var jo noe i det han sa, at det var ganske bråkete når vikarer er der, egentlig. Men ble dere aldri mistenksomme mens dere sto på? Nei, ikke jeg. Så dere tenkte aldri at dette her er noe tull? Nei. Trodde på alt han sa? Og... Ja, det gjorde jeg. Tror dere det finnes så rare vikarer? Nei. Så dere er blitt mer mistenksomme etter det her, da? Ja. Så hvis vi hadde prøvd å lure dere nå, da hadde dere ikke trodd på det? Det kunne jeg, eller? Spørs hvordan? Ja. Synes dere vi gikk for langt? Ja. Hvorfor det, da? Nei. Å komme på TV går for langt.
Så elevene i klasse 6C synes at vi gikk for langt. Og det er det lett å gjøre, så det gjelder å tenke seg om.